Vi så det før i kampen. Da hadde han, fikk han en kølle litt i hjelmen selv, og da, da så det som han var med hovedrollen i platoon, for da gikk han ned for full telling. Respekt. Come on! Det blir mulighet for Valke Olsen. I stedet skal han avgjøre.